2013 viser at 7% av soldatene som tjenestegjorde i Afghanistan har angstplager 4 år etter at de kom hjem. 2 norske menn skal lanseres i USA. Det dreier seg om popduoen Envy. Før de reiser skal de opptre på Spellemannshowet, der de også kan vinne Spellemann for årets låt. Deretter er de med nytt navn, klare for verden. Snart skal det avgjøres. Hvem av de 2 i Envy vinner den interne idrettskonkurransen? Vinnerinstinktet er det ingenting å si på. Du må tro. Du må klare å visualisere det og se at det skal skje. Det store gjennombruddet fikk de i fjor med Am I Wrong? Dette er den mest spilte norske låten noensinne. 22 millioner avspillinger på musikktjenesten Spotify. Og nå er de i ferd med å ta det store steget ut i verden. Plateselskapet Warner lanserer duoen i USA. Men det var her på Lambertseter de møttes, og eventyret begynte. Nico gikk på idrettslinja her. En felles kompis koblet de 2. Jeg husker vi lagde en sang den første gang vi møttes. Han kom hjem til meg, så det er hjemmestudio, og så satt vi der, og så jobbet vi med en låt. Så ble ganske kul faktisk, altså. Og var liksom den som måtte satte i gang ting, og jeg husker at han kan et par ting, altså. I gymsalen våkner konkurranseinstinktet. Jeg satset veldig på fotball når jeg spilte fotball. Selvfølgelig må du ha konkurranseinstinkt, og vi har tatt det med over i musikken også. Og jeg tror det er sunt å ha en viss konkurranse, ikke bare mot andre artister der ute, men også mellom oss selv, da. Og selv om vi alle er samlet for å oppnå det samme, så har vi små konkurranser oss imellom for å gjøre oss bedre, da. Det er ingen tvil om hvem som er best lag med lærkula. Konkurranseinstinkt. I got it, baby. Men i neste gren tar Vinz revansj. Oi. Stillingen er 1-1. Greit. Det er bedre med en basket du skal få til oss. Nobelkonserten i desember, vist i en rekke land verden over, var de 2 Oslo-artistenes hittil største opplevelse. Når vi møttes, vi startet, var det sånn at okay, det der, spille på Nobelkonserten i Oslo-spektrum, det er en ting vi skal gjøre. Og så var det liksom en av de tingene vi skulle sjekke av på lista. Du kan sitte et sted, og være på et sted i livet ditt, og tenke, det der skal jeg få til. Tenke det. Si det, og så gjøre det. De reiste seg med en gang vi kom inn. Folk sto med en gang vi kom inn. Jeg hadde ikke sagt et ord, så var folk på beina og klappet, ikke sant? Og da merket du det at vi er hjemme, og Norge er hjemme vårt. Og at de som satt i salen var stolte over at nå kommer norske Emmy på scenen. Etter Nobelkonserten har det vært hektisk aktivitet med innspilling av nytt album. Om ei uke reiser de til USA, og da heter de ikke lenger Envy, men noe mer personlig. Nico Vinz, det er navnet som, det er de navnene vi ble kalt av vår nærmeste for alltid. Vi ser oss selv på Billboard nummer 1, for eksempel. Vi ser oss selv spille et utsolgt show i Madison Square Garden i USA. Vi ser det. Altså, vi tviler ikke et sekund på at det er mulig. Vi kommer til å gjøre det. Vi tror ikke det skal skje. Det skal skje. Trua på seg selv mener de at de har fra den afrikanske kulturen som de har med seg hjemmefra. Men de ser også en nytte av den norske janteloven.
noe som fint ved janteloven at den holder, den kan holde deg litt på bakken. Den kan holde deg ydmyk, og det fint å være ydmyk til en viss grad. Du skal kunne tenke stort, men du må også kunne holde deg ydmyk og kunne jobbe mot noe, ikke sant? Og der faktisk janteloven litt bra, ikke? Det første gang jeg sier det, men der funker janteloven. Så skal internkonkurransen avgjøres. Bowlingserien nærmer seg slutten. Vince får en spare. Nico har ikke dagen. Og når Vince opp og til for en strike, det avgjort. Vincent Derry offisielt en viss bowling champion. Takk for meg. Herlig! Yes! Vi kan pushe hverandre, sånn som vi har sett på andre folk. Vi må bare gjøre det vi er gode på og det vi tror på. Ja, da det sport og først fotball.